Herregud, hei Lucifer! Ja, i dag så skal vi døgne! Jeg angrer allerede, men jeg føler nesten at dette her er liksom noe jeg må gjøre for å klare å snu døgnrytmen min. Jeg vet at jeg ser som en dass akkurat nå, men det får dere bare leve med. Hei og hjertelig velkommen til en ny YouTube-video. Jeg er allerede litt trøtt da. I det siste nå så har jeg sovnet klokka 7 på morgenen, og da våknet klokka 2 på dagen. Og da føler jeg liksom at dagen min er helt ødelagt. Det er derfor jeg kanskje har vært også litt sånn stille på sosiale medier, fordi når jeg våkner klokka 2, da er jeg fortsatt litt sånn trøtt, og da er det liksom morgenen for meg, og da liksom, ikke sant? Altså, det går ikke, jeg klarer ikke, og liksom, jeg føler at jeg blir liksom litt så deprimert av å liksom leve sånn som det her, så det må ta en slutt. Nå skal jeg fikse opp i livet mitt, jeg skal snu den jævla døgnrytmen. Jeg har jo prøvd å døgne før, og det har alltid vært sånn at jeg har våknet da dagen, nei. Ikke sant, jeg klarer ikke å snakke, ikke sant, jeg er litt trøtt allerede, jeg skjønner ikke. Jeg er trøtt hele tiden for tiden. Jeg er trøtt uansett hvor lenge jeg sover, og jeg ser sånn her ut hele tiden. Jeg vil ikke det. Jeg vil ha motivasjon til å stå opp, sminke meg, og være glad. Men jeg har ikke det. Tommel opp hvis dere har trua på at dette går bra. Jeg skal ikke gi meg selv en tommel opp. Planen da er i hvert fall at jeg skal da være våken i hele natt. Akkurat nå så er klokken sånn cirka 1 på natta. Og jeg skal da være våken i hele natt og i hele morgen, og så skal jeg sovne da til vanlig tid. Men jeg er redd for at jeg ikke kommer til å klare å sovne da også, fordi jeg da er overtrøtt, ikke sant? Så vi må se hvordan dette går. Jeg skal filme alt. Denne vloggen her, det er natta, og så skal jeg starte en ny vlogg, som da er hele dagen i morgen. Så hvis du vil få med deg neste video, så må du selvfølgelig abonnere på kanalen min. Trykke på bjella ved siden av abonner-knappen for å få varsler når videoene mine kommer opp. Veldig, veldig snart så skal jeg også dele en veldig skummel og syk nyhet. Altså, det her er noe av det største, sykeste jeg ever har gjort i min karriere. Så det må dere ikke gå glipp av. Den nyheten slippes veldig snart, liksom. Typ en uke, kanskje. Abonner på kanalen min, følg meg på sosiale medier for å få med dere det som skjer. I dag er det fredag. I morgen så skal jeg møte Andrea, Sveinsdotter. Vi skal ta noen bilder ute og sånt. Jeg har faktisk et nytt merch som jeg skal ta bilder av i morgen. Så da må dere følge isabelleshop.no på Insta for å få med dere alt av hva det der det nye merchet er. Koppene kommer også veldig snart tilbake, så det er bare å følge med. Korona ødelegger livet mitt. Jeg blir deprimert og får dårlig døgnrytme. Hei! Dette her er jo da antrekket mitt for natta, holdt jeg på å si. Jeg har gått med dette her i hele dag også. Ikke døm meg, ok? Jeg prøver liksom få timene til å gå ganske fort. Hvis ikke, så kommer jeg til å legge meg på sofaen og sovne. Altså, se hvor mørk jeg er under øynene, liksom. Det er helt sjukt. Får aldri fred, du? Nei. Du er støkk med meg for resten av ditt liv. Da skal vi rydde litt. Rydda litt, sånn at ikke det ser helt jævlig ut her. Da er det også lettere å leve. Når det ser litt bedre rundt deg, så er det lettere å være glad. Klokken er jo bare nå, liksom. Klokka er jo bare 2. Dette her er jo vanlig for meg. Jeg klarer jo ikke å sovne før sånn 7. Så jeg er liksom ikke sånn trøtt enda. Så jeg tenker at jeg egentlig bare skal sette meg og se litt på YouTube-videoer. Og litt sånn forskjellig. Og så tenkte jeg at jeg kunne begynne å gjøre litt sånn aktiviteter og sånt. Når jeg begynner å bli trøtt. Det er da det skjer, det er da det begynner å skje. Når jeg liksom begynner å bli litt trøtt, så skal jeg prøve å våkne igjen. Grue meg så mye til i morgen, liksom, til neste video, for der kommer jeg til å ikke klare å prate engang, for jeg klarer så vidt å prate nå. Åh, jeg hater livet. Ja, gjør du også? Da, oi! Au! Ah!
Klokken er 5:10. Jeg er fortsatt våken. Jeg merker at liksom øynene mine begynner å bli litt sånn trøtte. Derfor så tenkte jeg å ta på sånne her øyepads. Jeg pleier å ha de i kjøleskapet, fordi da er de kalde, og det er digg. Så hvis du har sånne her, så anbefaler jeg å putte de i kjøleskapet. Åh, det var så digg. Ser du også, jeg har fått en krise i panna. Den bare kom, den var ikke velkommen, men den kom allikevel. Altså, tenk at nå sover nesten... That's rude, I was talking! Nå sover nesten hele Norge, liksom. That's crazy! Mørkt ute, og det er sikkert iskaldt ute. Men jeg har egentlig litt lyst til å gå ut og gå en liten tur i mørket midt på natta. Let's do this! Men jeg angrer på at jeg bestemte meg for å gå ut nå. Så har jeg litt søppel jeg skal ta med på veien ut. Woohoo! Jeg har fortsatt på meg pysjen. Å nei! Etasje. Nå rant appelsinjuice ned på meg. Fuck my life. Å, nå fikk jeg appelsinjuice på hele jakka. Jeg synes synd på meg selv. Hvis jeg møter på mennesker nå, så skjønner jeg ingenting. Nå har jeg appelsinjuice overalt. Altså, må jeg gå opp igjen nå for å vaske hendene? Det gidder jeg faen ikke, for da gidder jeg ikke gå ut igjen. Jeg skal flytte, som dere vet. Så jeg har begynt å se på leiligheter som jeg skal kjøpe. Jeg gleder meg, og da blir det selvfølgelig flyttevlogger. Tenk om jeg blir myrdet nå. Jeg er redd. Varm dusj etter en kald kveldstur eller nattestur. Det skal jeg. Åh, så dere det? Så kaldt er det. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the cold. Lucifer, kom tilbake. Sånn, ja. Jeg var bare litt nysgjerrig på hva det var der ute. Åh, herregud. Jeg er egentlig ikke sånn kjempetrøtt, liksom. Det er ikke sånn at jeg kunne kanskje sovne hvis jeg la meg i senga og prøvde å sove. Men jeg tror egentlig kanskje ikke det heller. 5:30. Skal du vaske rumpa opp på bordet? Nei. Hallo? Da har klokka tikka 6, og jeg er dau. Det ser sånn ut, jeg skjønner ikke. Jeg tror det er lyset. Jeg håper det var lyset som gjorde at jeg så ekstra ille ut nå. Nei, det var ikke det. Men jeg tenkte i hvert fall å hoppe i dusjen, vaske håret skal jeg gjøre, shave alt. Jeg skal bruke lang tid i en varm dusj nå. Ja, så deilig. Jeg vet faktisk ikke hva klokka har blitt. Jeg vet hvor lenge jeg dusjet. Story time fra da jeg dusjet i sted. Jeg kutta meg på leggen, og så så jeg ned. Jeg merket liksom ikke at jeg kutta meg. Og så så jeg ned på bakken, og så var det bare masse blod. Altså, det så ut som noen hadde blitt mordet der inne. Oh my god, jeg begynner å få skikkelig vondt. Jeg har hatt litt sånn vondt her de siste dagene. Og det er dritvondt å åpne munnen liksom helt opp. Oh my god! Jeg tror jeg har fått visdomstann der nede. Ok, jeg har en ekstra tann på den siden. Jeg har en tann mer der enn der. What's your drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the cold.
endelig bli lyst ute. Og sånn her ser jeg ut. Jeg har aldri sett sånn her ut. Klokken 08:44 på morgenen før. Klokka er snart 9 på morgenen. Altså, jeg er ikke trøtt i det hele tatt. Jeg har klart å på en måte typ døgnet. Nå må jeg bare klare å være våken i hele dag. Det tror jeg at jeg kommer til å slite mest med. Tenkte jeg å lage meg kaffe, fordi det trenger man jo. Dere vet jo, jeg fikk jo kaffemaskin av mamma og sånt til jul. I fjor blir det jo da. Men så, jeg drikker jo bare iskaffe. Jeg liker jo ikke typ kaffesmak engang nesten. Så har jeg liksom lett på absolutt alle butikker som finnes. Men jeg har ikke funnet den iskaffen noen steder. Altså, den er utsolgt overalt liksom. Og det er så sjukt irriterende, for da får ikke jeg, ikke sant? Altså, da får ikke brukt kaffemaskinen min. Det er jo helt unødvendig. Faen da. Nå skal jeg sitte sånn som jeg føler alle sitter på morgenen. Alle som er liksom A-mennesker føler jeg sitter sånn her med kaffen sin på morgenen og ser ut av vinduet. Er det sant, eller er det bare noe man ser liksom på film? For jeg aner ikke, for jeg er aldri våken så tidlig. Altså, jeg har begynt å få snap fra venner og sånne ting som har dratt på jobb og... Lucifer, kan du slutte å gå forbi kamera hele fucking tiden, liksom? Poppene kommer snart tilbake på Isabelle-shop. Og så kommer det også noe nytt snart som jeg skal ta bilder av i dag med Andrea. Altså, jeg skal møte Andrea om en time. Herregud, tiden har gått dritfort liksom. Det er en ting som jeg har sett på TikTok som jeg har lyst til å teste ut og se om det faktisk er ekte. Er den TikToken her? Det man da liksom skal gjøre, det er å fylle den her liksom helt full. Og så skal man liksom putte papir, altså. Hvis det her funker, så blir jeg skikkelig imponert, for da skjønner jeg ingenting. Og så rive den av. Hvis det her funker nå, da dør jeg. Kødder du med meg? Nei. Det trodde jeg faktisk ikke skulle funke, altså. Jeg lærer noe nytt hver dag fra TikTok. Altså, kan du slutte, please? Nå har jeg pynta meg litt fordi vi skal ha fotoshoot. Lucifer, du er irriterende. Slik ble da outfitten min nå. Klokken er 09:40. Jeg har ikke sovet noen ting i natt, så det her blir en spennende dag. Og jeg håper dere likte den videoen her. Nå skal jeg begynne på del 2, så husk å abonnere for å få med deg hvordan denne dagen her blir. Altså, jeg tror den blir veldig spennende, og at jeg kommer til å være et vrak. Og så må dere jo selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Trykk på bjella. Lucifer! Hallo? Er du sær? Jeg har begynt å få dårlig tid. Jeg skjønner ikke hvordan jeg kan få dårlig tid når jeg har vært våken i hele natt, liksom. Så jeg skal bestille meg en taxi nå. Starte en ny video. Trykk tommel opp hvis dere likte denne videoen her. Gi meg tips til videoer i kommentarfeltet, for det er kjedelige tider nå. Vi snakkes, folkens. Jeg elsker dere alle sammen. Og Lucifer er irriterende. Tommel opp hvis Lucifer er irriterende akkurat nå. Ja, tusen takk. Ok, ha det. Love you. Vi ses på mandag når neste video kommer. Da kommer del 2.